Da, kjører vi! Her det en spiller som skal starte her, ja! Veikvold. Ja, det gjør du. Men
Thank you.
Det er bra, det er bra.
qualquer hora, thank you.
André Jakobsen. Skal du høre på faren din nå da, han går rett I alternativsporet. Jeg har en illsint gutt fra Bonsma bak deg her. Ja da, den på bakgrunn. Den på bilen igjen. Bra alternativsporet da. Skjelta skyter flammer bortover her! Nå skal du få svar på henne!
Thank you.